da Olsen hadde en gård. Ja, særlig sa Terje, lille rose så vi hundre år. Ja, særlig sa Terje. Vi hjelper Håkon ut, skal vi synge melodien på verset mens Håkon spiller solo? La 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 la, la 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 la. Håkon på marimba. Økte vi kvinneandelen vår med 25%? Tusen takk for oss. Takk for hjelpen, marimba-trøyers. Ha en god dag videre.